Hei, jeg heter Karense. Jeg skal snakke om det norske alfabetet. A, B, C. Vi har 29 bokstaver i det norske alfabetet. 29 bokstaver. Her ser du stor bokstav og liten bokstav. Så stor og liten. Dette er A. Lyden er A. B. Lyden er B. C. Lyden er S. Eller k. To varianter. S eller k. D. Lyden er d. E. Lyden er e. F. Lyden er f. G. Lyden er g. H. Lyden er h. I. Lyden er i. J. Eller j. Lyden er j. K. Lyden er k. Karense. L. Lyden er l. M. Lyden er m. N. Lyden er n. O. Lyden er o. P. Lyden er p. Q. Lyden er Q. R. Lyden er R. S. Lyden er S. T. Lyden er T. U. Lyden er U. V. Lyden er V. W. Lyden er V. X. Lyden er X. Y. Lyden er Y. Z. Lyden er S. Æ. Lyden er æ. Ø. Lyden er ø. Å. Lyden er å. Nå skal vi se på hele alfabetet. Først sier jeg hele alfabetet. Etterpå sier vi alfabetet sammen. Du og jeg. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Æ, Ø, Å. Nå skal vi si alfabetet sammen, du og jeg. Vi tar det litt sakte. Er du klar? A, B, C,
D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Æ Ø Å. Jeg heter Karense. K A R E N S E. Karense. Hva heter du? Eksempel. Jeg heter Og så bokstavene. Så takk for at du så på min video om det norske alfabetet. Velkommen tilbake.